blitt en trøblete start for iPhone 6, men folk strømmer likevel til for å kjøpe. Straks skal vi ha med oss en som I Silicon Valley. Nå skal det handle om den nye iPhone 6. Apple har allerede solgt 10 millioner eksemplarer av deres nyeste mobiltelefon. Men alt har ikke gått etter planen etter at denne mobilen ble lansert. Det største problemet det nye operativsystemet og versjonen som heter 8.0.1. Flere brukere har meldt om at den tok knekken på mobilsignalet og gjorde at touch-ID-fingeravtrykksleseren ikke fungerte lenger. Apple beklager problemene og sier de jobber døgnet rundt for å fikse dette. Og da skal vi til deg, Magnus Broyn. Du byråleder I Coxit PR, og akkurat nå så du I California, nærmere bestemt I Silicon Valley. Og hvordan blir disse meldingene om problemene til iPhone 6 mottatt der? Jo, her jo bak meg det en kø av amerikanere, det en todelt kø, som står og venter på utenfor Apple Store her I Palo Alto, og få anledning til å kjøpe problemtelefonen til Apple, nemlig den nye iPhone 6. Her de utsolgt for iPhone 6 Plus, det har de vært I flere dager. I går morgens lå det personer her I sovepose og ventet på at butikken skulle åpne. I morges, I dag, amerikansk tid, så var det flere stykker som sto her flere timer før butikken åpnet. Så til tross for at Apple sliter veldig, så virker det ikke som at det legger en nevneverdig demper på lysten til å jage epler og gå på epleslang her I Silicon Valley. Ja, de menneskene bak det, de har tydeligvis ikke tatt skrekken, men hva har du å si for ryktet til Apple ellers I USA og verden for øvrig? Det klart at det vi forventer at Apple skal få til jo nettopp å koble sammen programvaren, altså softwaren, og maskinvaren, hardwaren, på telefonene. For det jo akkurat det Apple gjør, som ikke de andre gjør, nemlig at de kontrollerer begge de universene, og når de ikke får til det, så blir jo folk veldig frustrert. Og her borte må jeg si at det veldig mange som veldig oppgitt over at de hverken får brukt telefonen sin når du har kjøpt en ny telefon, og det mange som selvfølgelig også føler at det Apple nå sliter, fordi vi har jo en annen stor sak gående her borte I USA nå, og det jo at telefonene også kan bøyes, særlig den store telefonen. Men selv ikke det gjør at disse menneskene som står I kø da ikke har lyst på den største iPhone-en. Magnus Broyn, du skal bli med oss litt videre, og akkurat det du var inne på nå skal vi snakke litt mer om, for den norske lanseringsdatoen på iPhone satt til I morgen, men de som har gledet seg til å få denne her nye mobilen, de har fått flere dårlige nyheter som du, Magnus Broyn, var inne på. For I tillegg til å måtte trekke oppdateringen på iOS 8 etter at mange brukere har meldt fra om problemer, så kommer det nå altså klager på at de nye, tynnere modellene bøyer seg I bukselommen. En amerikansk blogger har testet om kritikken faktisk stemmer. Today, I'm gonna bend this iPhone 6 Plus to see how much force it actually takes to make this thing unusable or essentially bent in such a fashion that you would be pissed off as the owner of one of these devices. So without further ado, let's get into the iPhone 6 Plus bend test. Magnus Broyn, jeg vet ikke om du går rundt med mobiltelefonen din I bukselommen, men det altså, den kan bøyes, har vi sett, og det problemer med operativsystemet. Jeg må jo bare spørre deg, har du lyst til å kjøpe en iPhone 6? Ja, altså akkurat her nå I selveste Silicon Valley så virker det jo som de Apple-ansatte filmer oss at vi på norsk TV her inne fra Apple Store. Det virker som det en nesten større begivenhet. Men det jo selvfølgelig en telefon, Vibeke, som veldig ny på mange måter, og
Det betyr jo at hvis du har lyst på en telefon, og særlig hvis du, dette jo litt sånn fanbasert, hvis du har en iPhone og du ønsker en ny telefon, så det god grunn til å kjøpe en ny telefon. Men du må være klar over det at hvis du putter den i baklomma og setter deg på den, så det en sannsynlighet for at den bøyes. Og det har vi jo fått se. Og det også noe de kaller her i USA Bendgate, eller Bendgasi. Hvis du går på Twitter, så finner du masse hashtag med de ordene. Magnus Broyn, takk skal du ha for at du var med oss fra Silicon Valley. Og det spørs om ikke den avdøde Steve Jobs hadde gremmet seg voldsomt hvis han fortsatt var i livet. Tusen takk skal du ha for at du var med oss. Ja, og noen utnytter iPhones problemer til å lage musikk, rett og slett. Jonathan har laget en sang til skaperne av iPhone 6 og den nye programvaren iOS 8 som det trøbbel med. Filmen ligger ute på YouTube og vil nok neppe være å kjøpe i iTunes. Yes, my iPhone just borked with 8.0.1. And yes, it says no sir. And yes, Touch ID is gone. And yes, I really do hope that this isn't permanent.